oppe i Binde. Nord for Steinkjær, sør for Snåsa, så ligger et pølsemakeri og en foredlingsbedrift som heter Vilteksperten. De lager en elgbrattvurst, som i min verden helt i verdensklasse. Så lager to ting. Jeg skal lage en elgfilet, der jeg skal bruke pølse, og så skal jeg lage pølse med potetens. Jeg begynner med en elgfilet med salt og pepper. Og det som jeg synes er så fint med så god pølse, det er at du kan servere den til noe så fint som elgindrefilet. Jeg synes det er godt med et ordentlig kjøttstykke, men hvis jeg får en god pølse ved siden av, så synes jeg det blir ekstra godt. Bare steke den sammen med kjøttet i smør, litt hvitløk og litt urter. På ganske god varme. Oppi urtene. Kose litt. Og bare steke det ferdig sånn. Vilteksperten har noe som heter jegerflesk. Det skal jeg bruke sammen med litt grønnkål, litt løk og litt rosenkål. Det blir grønnsaken til retten. Det som er smart ved å bruke pølse sammen med en indrefileten, det er at råvareprisen går litt ned, og du tjener litt mer penger. Det er jo bestandig fint. Gjør ferdig grønnsaksblandinga. Smaker det med litt friske urter. Og til det her så har jeg laget en selleri- potetmos. Enkelt og kjempegodt. På med en nystekt pølse. Og en bit med elgindrefilet. Litt gode grønnsaker som er stekt i jegerflesk. Og til der så skal en tyttebærsaus. En innkokt rødvinsaus med tyttebærsyltetøy. Og velbekomme.